Ukas høydepunkt står for tur når det klart for en ny runde med V75-spill. I live lørdag V75 nå den neste halvannen timen, så må du bare benke deg ned, kose deg og glede deg, for vi skal prate med treneren til det som har vært verdens beste kaldblodshest. Jan Olof Persson sitter i studio. Han vant i 2001 Jakob Meyers pokalløp, som skal avgjøres på ny i dag. Masse å glede seg til. Ja, kongepokalen og tradisjonsrike Meieren, naturlige overskrifter når vi ønsker velkommen til Live Lørdag V75 den 1. april, og så kan du få se mer av dette. Derby vinner Ingbest ute i kamp om nettopp Jakob Meyers pokal. Uansett resultat er det hesten med høyest stjerne for denne gjengen som vi møter litt senere. Tor Martin Mo, han har vunnet kongepokalen tre ganger. Vi mimrer litt med mannen som har favoritten også i årets utgave av løpet. Og så har Stokstad vært å møte en travglad Rosenborg-spiller, Pål André Helland, som kom for sent etter å ha vært i lukene med en travbong. Vi skal møte han mot slutten av live lørdag V75. Og så har vi enn så lenge to i studio. Jan Olof Persson, han er rett rundt hjørnet. Vi må få ting på plass i dag, tydeligvis, Anders, der oppe. Ja, men nå får vi de svarene vi vil, da. Ja, nå får vi de svarene vi vil. Han er rett rundt hjørnet, han er jo på Bjerke i dag, så vi er faktisk og plukker den opp, folka hos oss. Men, det er ikke bare Helland som kommer sent, si. Nei, det er ikke bare Helland som kommer for sent. Helt riktig. Helt riktig. Vi skal snakke mye om Jerpsøfox i dag, i den anledningen at han kommer, men Meieren og kongepokalen, det er store løp for kallingen i dag. Ja, det er de største løpene Karlsson kan vinne. Det er jo løp som det er større pengepremier i, men Jakob Meyers pokalløp, det henger vanvittig høyt. Og for fireåringen, da, så er det liksom dette alltid vært den første testen for sesongen. Det er mange pausehester som det alltid er i disse oppgjørene, og da får vi se hvem som har trent best i løpet av vinteren, og hvem som har utviklet seg best. Mm. Trav og fotball, Morten, som går gjerne dagene, ofte også for deg. Ja. Og da også for en av disse Rosenborg-gutta, og flere med han etter hvert. Ja, det er store dager nå. Det er store travløp på gang utover våren, og så begynner jo Eliteserien denne helgen her. Helland, som i dag skal møte seg senere i sendingen, han og Rosenborg skal møte Odd i serieåpningen på Lerkendal på søndag. Det er jo de to lagene som mange tror da vil ende som nummer 1 og 2 i årets Eliteserie. Og du heier selvsagt. Seriefinale tidlig, og så møtes de også i siste kamp i Skien i november. Da er det nok seriefinale, garantert det. Du heier på Odd i hvert fall. Jeg heier ikke på noen andre enn at jeg har litt følelser for Lillestrøm, som er vokst da jeg vokste opp. Men når det er sagt, så var farfaren min formann i Odd da de møtte Rosenborg og tapte i cupfinalen 1960. Ja. Så ja. Kun Lillestrøm for Stokstad. Gjøvik-Lyn for Mikkelborg og HamKam for deg. Sånn er det. Så har vi fått det på plass. Sånn er det i orden. Noen av oss sliter litt. Ja. En som ikke slet noe særlig gjennom karrieren, det er Jerpsøfox Anders, for en karriere hesten hadde. Jeg vil ikke si det, men det er tidenes kalvboshest. Jeg tviler på at vi noensinne får se en maken hest som det Jerpsøfox var. En helt utrolig draver, det er ingen som matcher seierstreke. Det er Anders knust alle rekorder Jerpsøfox har vant, alt bortsett fra kriteriet. Han har fulgt opp som en veldig god avsengst og har levert god avkom i en årrekke. Nå er det dessverre over. Han nyter pensjonisttilværelsen akkurat nå, Jerpsøfox, men vi glemmer jo aldri de øyeblikkene den hesten har gitt oss. I dag så håper jeg at dere er med oss med spørsmål og synspunkter. Kodord RD til 1933, eller så kan du bli med oss på Twitter, LLV75. Nå skal vi få inn Jan Olof Persson, sånn er det. Han kommer akkurat. Bare kom inn du, Jan Olof. Takk for det. Stolen her i midten her. Hallo, hallo. Hei, hei. Få sette deg ned. Velkommen hit. Takk for det. Hvordan står det til? Ble det dårlig tid i dag? Det er jo. Det gikk bra. Ja, det gikk bra. Kjør det etter klokka. Ja. Nå har ikke Jerpsøfox tempo åpenbart. Ja, ungefær. Og alt er på plass på Bjerke som det skal. Ja, tykker jeg. Ja. Helst en kommende år og sånn, så at, nei, det har gått bra. Ja, vi pratet akkurat litt om Jerpsøfox. Vi skal jo mimre litt i anledning at du er her. Hvordan står det til med? Ja, men ja, ganska bra. Sliter lite med höften där, men han ja, men rör sig och spisar gott och har ju slutat med avelsarbetet då.
Ja, hvor gammel hvor gammel han blitt? 23. Ja. Ja. Samme som meg da. Ja, ja, precis. Heldig ålder. Ja. Gjersøfaks, det startet vel som en drøm I det fjerne om, en, om å få den store stjerna og gjerne en svart hengst. Ja, det gjorde jeg. Mm. Og så hadde jeg jo drømt om å få bli først under 1,20 da. Ja. Ja, men det var ju spikeld. Ja, så fick vi sikta på 18 gränsen istället. Ja. För du tog den. Ja. Ja. Jag gjorde det. Ja, vi ska se på detta, men det var ju inte någon sån upplagt att testen skulle bli någon stjärna. Nej, inte från första början. Nej, det var inte, men det föll I god jord säger vi I Sverige. Jag vet inte vad det heter på norsk. Ja, vi kan si det sånn. Ja, ja. Hvertfall nå sett tilbake på det. Ja, så det ble et riktig eventyr. Ja, absolutt. Det må jeg si, ja. Ja, og noe av det eventyret skal vi se på etter hvert I dag. Men nå skal vi ta med oss Hasse, som klar på Bjerke. Og Hasse, hva de første rapportene fra deg? Har du fått prate med noen så langt? Du, jeg har pratet med Hans-Jørgen Eggen, som jo har trenerstall her på Bjerke, og da pratet jeg med en angående banen, hvordan den var. Han sa at den var litt ujevn akkurat nå, at oppløpssiden var I forholdsvis ganske tørr og fin, men baksiden her, altså siste bort til langside, den var litt mer bløt, og han var litt usikker på hvordan de kom til å gjøre med banen I forhold til om de skulle kjøre på noe grus, eller hva de kom til å gjøre utover nå, for det var meldt mer sol enn det det nå. Men det som gledelig jo at det ikke noe tåke her, for man skal ikke så langt vekk før tåka ligger ganske tjukt bort på her. At det på stallsiden litt ekstra spenningsnivå, Hasse, for det en V75, men det jo også disse tradisjonsrike løpene som betyr veldig mye for mange rundt hestene. Ja, og nå sparkes jo sesongen ordentlig I gang, traves sesongen skikkelig I gang, for med Meieren, kongepokalen og etter hvert påska og så videre nå, så blir jo sesongen bare bedre og bedre hvor lengre vi kommer, så det litt ekstra med de aktive opppasserne, trenerne, kuskene og ikke minst eierne da, I forhold til disse store løpene som venter nå, så det litt sånn der spenningsmoment å ta og følge på. Bra da, så den skal vi også kjenne på gjennom dagen, og det jo også spilleren Anders som har begynt å plassere sine kroner, og det skal vi se på hvordan de har gjort. Innsatsfordelingen kommer her. Kanskje. Tror du vi får den? Den kommer nå. Nå kommer den. Henger litt rann, men vi skal få opp og se på det her. Anders, du tar oss igjennom. Omgangens største favoritt, det I V75 2. Det nummer 1, Temmian, som kom ut første gang for Frode Hammer sist, og så veldig fin ut, og står fordelaktig til. Den neste største favoritten, det I V75 1, nummer 2, Looking Superb. Og så ser vi at det ganske anspilt I Jakob Meiers pokalløp. Knepen favoritt nummer 12, Smem Solan, mens det nummer 10, Mo Kjalve, som favoritt I kongepokalen. Det to hester som ikke starter denne runden. Det 11 Avalon I V75-1, og så det nummer 6 Fantasy, det Stino som strøket I finalen. Den god. Og så ser vi på hva VG har tro på I dag. Og Morten, du kan ta oss gjennom det. Ja, da håper jeg han får opp på skjermen, for jeg har ikke med meg VG I dag. Men der ser vi det, at VG banker Temmian og Mo Kjalve I tredje avdeling. Ellers så ser vi at man låser, så mange gjør da, fjerde avdeling på 13 Silke Jasmina, 1 Brenneblissi og 3 Alvefrøkna. Ellers så det vel ikke de her... Ja, Obis Cocktail vel ikke så mye spilt I tredje avdeling, nei, femte avdeling, Mikkel Borg, den det? Nei. Tredje valget til Olsbu I VG. Ja. Fagpressen, Anders, hvordan ser de på begivenhetene? Ja, begge to har brukt banker på nummer 1 Temian I V75-2. Stalskrike går også for nummer 10 Mo Kjalve, I likhet med VG I V75-3. Strøv og Galopp Nytt nøyer seg med 1 banker I omgangen. Låser Jakob Meiers pokalløp på 12 Smem Solan og 8 Ulsrud Thea. Og utover det så det vel ikke noe spesielt dype hester som har blitt dratt opp. Så jeg tar Galopp Nytt med seg nummer 15 Rødmyrsfakso I V75-2. Og Statskrike de bruker alle hestene I finalen, mens TG1 bruker 1, 2, 3, 4 og 11. Jan Olav, det ofte at du med og prøver deg å spille litt? Nei, ingenting nu. Jeg spiller når man var stallgutt, da måtte man spille for overlevnad, men sen nu så overlåter jeg
de andra spelarna och sköta totaliret. Mm. För överlevnad säger du, vi ska dra historien lite tillbaka. Vi må tillåta oss det när vi snackar med dig om Järvsöfaks. För att för Järvsöfaks blev en succéhistoria så var det ju inte bara lätt. Alltså sånt det är för många travfolk du också hade det tufft och slet lite i perioder man fått att gå runt. Ja, det var det. Det är ju tufft att vara travtränare men det, oavsett vad man håller på med som sagt så måste man ju ha lite flax och det och så att ja, det ekonomiska biten var ju inte så riktigt bra när. Nej, rädda han egentligen. Ja, det vet jag väl inte. Jag har väl överlevt ändå men det blev överlevt han en klart bättre tillvaro. Jag brukar fundera på det ibland när de skrapar såna här triss lotter och vinner och kanske 50 000 i månaden i 25 år eller något sånt där. Ja. Men på Järvsöfack så var det ju, jag tror han snittade 180 i månaden i 12 år eller något sånt. Ja, inte sant? Ja, så det var bra tris. Det gör jobbet, det hjälper på bra. Och så har du väl lite Javrull också? Ja, det blev väl en dubbel lott. Ja, ikke sant? Nytt godt av sånt. Hvor tidlig skjønte du at Järvsöfaks var noe helt spesielt? Og du var jo da med og eide hesten også, ikke helt uten grunn. Ja, jeg hadde jo overtaget hoppene efter min bror da, Ingemar, som hadde drivet på med avel og sånt der. Og sen så at de føddes vel kanskje 6 stycken avkommelse föddes det året och det var ju egentligen en annan då efter Borkodin eller Borkrigen givetvis som var hans första årgång som skulle man titta på det var en Borkförlunge som jag hade som det var den som man hoppas på skulle bli den stora stjärnan och den här Järvsöfax då som jag fick av eller beteckningen av Erling Selbäck på Trollfax för att jag hade fått en avelsgodkänd i Sverige och det så att det var ju en liten bonushäste som man satt inte så stort värde i från början inte men det är klart att sen fick de för vagn och började köra då märktes det ju klart annorlunda. Mm. Hur ovanligt är det sett upp mot en pappa som Trollfax inte den stjärna Anders att man träffar så till de grader. Nej, det är inte ofta. Det är som Jan Olof säger, det är ju att träffa på ett lodd rätt och slett. Ja. Första gången jag skönt att det faktiskt kom till bli något stort, det var när han vant derby. Jag hade inte tro på att han skulle vinna det derby där för jag spelade på Vinnerkvicken i samma löpe så och den galopperade och blev nummer 4 men Järvsöfax var suverän och då skönt vi att svensken hade något stort på gång att detta kom till att bli den nya kalvblodskungen. Mm. Det var derby i 1988, og så kom vi til kalvblodskampen. Er det i 1999 år etter, er det riktig å si at det var et riktig gjennombrudd? Ja, det må jeg si, ja. For at det er klart at når han vann... Ja, nå ser vi bilder her også. Ja. Borkrigel, Martin, tappte den siste biten der, etter at Borkrigel hadde dominert den svenske og den norske V75, men voldsomt på den tiden der. Mm. Ja, det är klart det var ju jättestort att vinna derbyt och sånt där men sen och tro att man skulle ha en häst upp till eliten det var ju ännu ett steg till som sagt och det var ju egentligen inte meningen att jag skulle starta eller för han var ju nybliven som i senior då alltså han var 5 år. Mm. Men då hade de svårt att få ihop svenska laget där. Mm. Så då fick jag erbjudande och jag skulle bruka han i aven också så jag visste men det han hade inte mött de bästa någonting då så att men jag tänkte det är väl ingen fara att tappa i landskampen mot Borkrigel och det och så slår han utvändigt sista 1300 metrarna det ja. Var du själv överraskad då? Ja, det var jag. Mm. Och hur bra han var. Mm. Ja. Ett annat löp. Det var här i Oslo, Gullsprintern. Og da skal vi se litt på en finsk hest ved navn Vesker, Anders. Ja, Vesker var jo i for Norge for andre gang, tror jeg. Han var på Biri og gikk i vinterlatravet før, hvor han delte seieren med Borkrigel i ene løpet der. Og her blir den rett og slett for lett. Vi ser Sagerknut med en bra avslutning bak der, Engsvarten bak der. Det er jo bare kjente hester Ilmin er med, men Järvsöfax er best å ta Vesker den siste biten. Ja, hvordan er det å se bildene? Ja, det...
fan jobbigt. Jag tror ja, det trodde jag inte. Det trodde jag inte, men så nästan varje gång när jag ser just de här två loppen alltså. Ja. Där är derbyt också, men just Östersund då. Guldsprinter. Fan också. Ja. men du ser du behöver inte sitta hemma och se detta här på YouTube eller något sånt någonting eller alltså. Nej, jag brukar aldrig titta på de här utan det är ju vid någon sån här tillfällen vi hade träffade på Vången med Gunnar när det var avelsvärdering Gunnar Melander och jag och Gunnar Melander var väl involverad i ja, min karriär och i Järvsöfax och det så att ja vi känns liksom. Men just det här det var ju liksom stort för att jag då när han hade vunnit landskampen och sånt där och jag tyckte Järvsö faktiskt var jättebra och det men ni norrmän var ju inte så övertygade om att vi i Sverige hade den bästa kalvbrodshästen. Och så skulle jag möta Veiske det här då. Ja. Och det, ja men liksom för mig och för oss i kalvbrodsvärlden och sånt där alltså det var ju liksom ett mästermöte och så där och han hade ju varit ohygglig. Det var ju som ett monster nästan. Mm. Så att det trodde jag. Ja. Och jag kommer ihåg att för då hade jag liksom ja, avla på och jobba på då för att jag ville ha den bästa kalvbrodshästen som var. Och ja, försöka övertyga er norrmän också. Ah. Att han var bäst. och så kom den här dagen och jag vet jag mådde fruktansvärt dåligt före loppet och det och jag har ju ja med andra idrottsmän och så där om vi får säga att när de kommer till en punkt där de ska liksom visa på sitt yttersta att ja det man trodde ju att det skulle vara välbehag inför ett sånt och att man skulle må riktigt så där kanon på topp i själva verket mådde man ju precis hur dåligt som helst. Ja. Och sen lyckas det då. Och så ja. Och då säger ju reporter, jag vet inte vem som är reporter där. Och så säger ja men nu är det väl så Persson att du har bästa kalvbrodshäst. Det var du. Det var du. Det var jag eneste grunnen til at jeg ble med på Jevsefax-filmen var at jeg sa nå har du verdens beste kalvprosess. Ja. Men då var jag lite störsk så här, syns jag. Ja, men nu är det nog så. I själva verket var jag ju så jävla lycklig att det verkligen var. Ja, det var du. Ja, det känner jag. Känner det. Jag blir det bli lite äldre. Ja, för fan. Det var ett lopp före då. Jag vet inte vem som är spiker på Bjerke och om jag vann Mejern eller något sånt där. Ja, och så och vem som refererar och så höll han på att sa att ja här kommer världens och precis när han sa vi är då ändrar han sig och så sa, Sveriges bästa kalvbrodshäst. Så då tänkte jag helvete jag måste bevisa någon dag. Ja. Och så kom det. Ja. Så kom det. och senare så blev han ju ett ikon egentligen i Sverige och väldigt populär. Ja. Ja. Ja, det är fantastiskt också. Men här i Norge också tycker jag att han... Ja. Men speciellt för i Sverige... Det var ju norsk pappa, så... Men speciellt kanske i Sverige, hvor kallbloden kanske inte har så stor høy status som i Norge, så må jo den ha hatt utrolig mye å si. Jo, men det må jeg nå si, at han kom i... For meg kom han i rett tid som när jag mest behövde han, och när jag hade... också av förstånd att ta hand om honom på bra sätt så att han kunde tävla till och med 15 års ålder. Men samtidigt, för, om man ser det för kallbrodshästen i Sverige så var det ju faktiskt, utan han så har det ju inte gått som det ser ut idag. Inte. För att det var ju så när kallbroden var med på sträckspelet och de få gånger och sånt där då, att Det tyckte de inte om. Det var spårspelat och alltihopa och så där. Och nu idag så ser vi ju är ju kallbloden med på sträckspel varje dag i Sverige. Du tror inte det hade varit sån utan Järvsö faktiskt idag? Nej, jag tror inte även om jag party målet som sagt så. Nej, men jag tror faktiskt inte det för att han blev ju mer eller mindre helgonförklarad och så var med på så mycket arrangemang som han var och till och med hälsa på kungen, red ju
högvakten på han upp till slottet. Och som enda privat häst som har varit med i högvakten och ett kallblod. Ja. Ja, det var upplevelser. Ja, det var upplevelser. Ja. Det var fantastiskt. Ja. Vad tänker du om positionen för kallblodsen i Sverige som Järvsöfax har stått för Anders? Nej, det har allt att säga. Si, det är ju liksom lite det är Legolas och Järvsöfax liksom som är de två vi liksom tänker på när det gäller svenska transport som de största profilerna här hemma. Då hade vi mycket tack Atom Winter och Armsvarten för som kom någon år tidigare, men det är ju att otroligt mycket att säga si för kallblodssporten i Sverige Järvsöfax och den publiciteten han har fått och hur många gånger han har imponerat och fått vara med på Vestufem, men han var inne i Vestufem räcka även om han stod på över 90% och stod ju som kämpefavorit varje gång, men de satte den in och han var med på under de sjulöpa sedel för att sätta den utanför som många kanske ville att de skulle göra. Jo, men så är det väl också nog att spelarna önskar ju ofta att ha en spik eller en banker och lena sig på också att det kan kanske också generera mer spel hvis man har en klar spik i en omgång eller vad tror du? Jo, men det visar ju sig ja. att för att de var ju lite skeptiska till det där då att det var en stor favorit med och liksom utdelningen också även om det var banker på hand då, så visade sig flera gånger att det var stora utdelningar i alla fall. Mm. Vi har några stora kallblodsløp i dag i Norge, men det verkligt stora i Sverige, Elitkampen, och det är ett löp som det har vant flera år på rad, Jan Olav. Ja. Fan, jag har ju mycket fina bilder. Ja. Det är inte den värsta hästen av bilderna. Det är fönstret sen då, Boklöv och Modin långt bak. Ja. Ja, det var. Så var det en utstråling etter Elsevox. Ja. Sen om han er jo som en konge nedover oppløp, bare slå fram øra. Hvilket årsall var dette her da? Dette må ha vært... Kan det være 2006? Nei. Da var jeg der i hvert fall. Det var 2006, ja. Det var 2006? Mm. Da var jeg der, jeg husker. Mm. Ja, Jan Olof. Og fine bilder. Fine bilder, ikke sant? Ja. Fire år på rad i Elitkampen. Järvsöfox, han har også... gjort sig gjeldende i avl, det ska vi komma lite tillbaka till, men det visas också i årets utgave av Jakob Meyers pokalløp för Tormod Hynne. Han har sett lite på namnet bak årets utgave av løpet. Når Bjerke i dag arrangerer Jakob Meyers pokalløp, er det nok en gang klart for det gjeveste løpet en eldre kallprosess kan vinne. Helt siden 1896 har løpet til minne for trelasthandleren og forretningsmannen Jakob Meyer blitt kjørt. Ved hans bortgang i 1856 ble han regnet som Kristianias rikeste mann. 160 år etter stiller altså 12 av Nordens beste kallprosester på startstreken i løpet man bare kan vinne en gang. De aller fleste store stjerner gjennom årene har vunnet løpet, men det er hingstene som dominerer i løpets nyere historie. Siden Vintila og Leif Kjøniksens triumf i 1977 er det kun Buåstjerna og Asbjørn Mæla som kan skilte med seier i 1994. Asbjørn Mæla er for øvrig sammen med Karsten Buer, kusken som har vunnet løpet flest ganger. Fem seire ble det på begge legendene. Går vi ned i materien på årets startfelt, ser vi at Jan Olof Perssons Järvsöfax er svært dominant. Tidens beste kallprosess vant Meyer-løpet i 2001, 7 år gammel. I dag har Perssons avelsmatador 2 hester på startstreken. Unge stjerne til Geir Flåten og Jomar Blekkan, Galileo og Järvsörappen. 3 Järvsöfax-sønner har allerede vunnet løpet, deriblant Åse Järven og Thor Vollebæk i 2010. I en herlig duell mot Perssons siste elitehest, Halsa Lotus, var Ola Martin Åsen sin stjerne den sterkeste til slutt. Som sin pappa har også Åse Järven blitt en stor suksess i avlen. Fenomenet Landheim Silje klarte ikke å vinne løpet, men Åse Järven har 3 sterke kort i dagens løp. Nord-Norges store håp, Myrfaksen, kommer med kjempeform, og det samme kan vi si om dronningen Ulsrutea, som senest på lørdag viste gryende form. Styrkefenomenet Mosvarten er Åse Järvens tredje avkom i løpet. Graver vi oss videre ned hans gener, er det ikke til å komme utenom storebror Modin, som vant løpet i 2002. Modin har siden den gang blitt pappa til 4 vinnere av løpet. Mo Brage, Tangeskott, Tekno-Odin og Bork Odin. Sistnemte er far til Smeheim Solan, som i dag stiller fra en vrien utgangsposisjon. Den norske og svenske kriterievinneren er i dag en av landets mest populære avlsingster. Og slik kunne vi fortsatt. Det renner mye blått blod gjennom hestene som i dag stiller til start i V75-6.
Og en ting er sikkert. En av de 12 vil skrive seg inn i historien med gullskrift for alltid. Ja, det var litt historie det, Jan Olof, og Jervsøfaks blod renner også gjennom årets løp. Ja, men det var jo skoj med det med Åsa Järve, för hans mamma Cindy Winter, när Järvsöfax vann derby så var hon tvåa ja. i den årgången. Akkurat. Ja. Ja. Och sen blev det, Ola Martin Åsen betäckte med Järvsöfax och fick Åsa Järve, ja. Som har haft sån stor betydelse. Också. Och representera Landhemsiljen. Ja, det går släktets gang Järvsöfax i avlen Anders. Ja, vi trenger ikke å si noe mer om det. Det har vært en kanonsuksess fra den første årgangen. Det, så vi har fremdeles veldig bra nytte av Jervsøfaks. Han kommer til å levere som både oldefar og tippoldefar i mange år fremover. Husker du hvor mange avkom det har blitt etter Jervsøfaks? Jeg tror det blir rundt 1000. Det ikke så mange som har så mange unger, nei. Nei, vi har kollet på det der med de her store beskjedene i... vad heter det, Stegbest och ja, Pavin och Sol och Jan Sjur och sådär. Men det är frågan om man inte toppar på 1000 avkommor. Jag tror det faktiskt. Jervsøfaks i avlen, men vi ska snacka lite om din familj också. Vi såg ju någon elementer från karriären till Jervsøfaks som betydde mycket för dig, som gör dig berört. Och det är inte så rart, för det startade också med din egen familj, med faren din. Ja. Och med brodern din också som var viktig för att du kom dit du kom. Ja. Hvordan startade det med faren? Hvordan husker du trav och uppväxt? Ja, men vi drev ju ett litet jordbruk då med kor och det och pappa körde i skogen på vintern och sånt där, men sen gillar jag han lite socialt umgänge och dra iväg på travtävling och sånt, så att han skaffade travhäst ganska tidigt där på 50-talet och var med och byggde en travbana där i Järvsö där jag kommer ifrån också, ja. Som var före en landbana före innan Bollnäs och Hudiksvall Hagmyren blev till då och ja. Så att man var väldigt intresserad av häst och tävling och sånt. Och för mig så var liten så var det, ja, det skulle vara det naturliga att bli gårdsbrukare, jordbrukare och det var, men det var ju hästeriet som drog. Och när det gäller Järvsö Anna som var moren till Järvsöfaks, stämmer det att hon har uppkallat efter din mor igen? Ja, stämmer. Ja, det stämmer. Ja. Och det var ju det året som skulle för Lapp Nils hade ju varit väldigt bra då. Det, men just det året skulle inte Gunnar bruka i aven, men eftersom jag hade jobbat åt han och det så fick jag komma dit med tre hopper och betäcka. Och då fick jag en som heter Järvsö Anna och en som heter Järvsö Sara. Och Järvsö Sara, hon är mormors mor till Kleppeslauen som är efter Sönbo Kravall som startar idag och är med i Mejen. Ja. Så han har både Järvsö Anna och Järvsö Sara. Ja, riktigt. Ja, i stammen. Ja. Så det är lite skoj faktiskt. I den filmen Jan Olof som heter Drömmen om Järvsöfaks, som säkert en del som är glad i travsport har sett, så berättar du nettop om moren din, att hon var nästan lite sån synsk att hon kunde känna hur löpen skulle gå. Hon var ju inget travintresserad från början. Nej. Och sånt här, utan hon tyckte det var mest slöseri med tid och pengar och åka på trav, och det med all rätt kanske, men hon hade säkert rätt någon gång i det. Ja. Men sen då när de en av bröderna mina tog över gården och sånt där, och de bodde själv då i en hus på sidan, så ja, och så när min karriär började och traveriet och sånt där, så började hon bli mer och mer intresserad, så på slutet hon och kanske mitt största fan. Ja. Det är gärna sån. När det gäller Jervsøfaks, han är fortsatt en världsrekordinnehaver, Anders. Ja. Ja. Har det. Teknologen har varit på jakt. I hela fjor, men det gick inte. Höstas blåste det lite. Ja. Ja, det löper från Gävle här. Det blir tungt att ta, tror jag. Ja.
Når Jesefax setter verdensrekord for egen maskin, han fikk jo ikke hjelp i løpet helt, han måtte gjøre all jobben selv, så hadde han hatt selskap den siste biten her, så hadde han nok gått enda fortere, men han kom under 18-grensa. Mm. Spikjell som hadde verdensrekorden på dette tidspunktet. Ja, det ble liksom, det var jo liksom litt fleip mellom Kjell Håkonsen og Spikjell og Persson på den tiden der da. Forespåen da. Forespåen var kanskje litt for kort, eller om det var litt trege klokker eller noe sånt. Jeg vet ikke. Jeg fikk faktisk filmen ifrån Forespåen. Ja. Hemskickad til meg. Det var på verdensrekordloppet. Ja, okay, okay. Okay, hvordan tolka du den da? Ja, men jag tyckte det var några banmarkeringar runt det. Ja. Ja, var lite men det var men det drog igång en bra. Härligt att vända 5 meter efter mål så där var ni mål ja. Jag menar du det? Att det var lite tveksamt? Nej då. Nej, för fan, det var nog rätt det som var. Det tror jag. Det var helt sensationellt på den tiden att spika lik 18-6 då på, ja, på den banan. Det var en tisdag skulle på Forus. Imponerande. Ja. Mm. Och den hästen också speciellt den mannen Kjell. Han hade jag mycket trevligt med när jag träffade och så där. Det var fantastiskt tränare och fantastiskt. Person. Var nøkkelen til at han fikk en så lang karriere I Jervsefax, at han virket hele veien? Det klart, det var en sund og frisk hest, utrolig så fysik han har, og et hjerte av guld, og, så at det det. Men sen med tiden, då hade jag hade ju varit tränare då i 10 år, och så hade jag försökt utbilda mig först i 10 år innan jag blev tränare, så att jag hade ju I alla fall 20 års erfarenhet. Mm. Och ja, och det var säkert också mycket tack vare det att jag kunde ta varan på så bra sätt som jag kunde göra. Mm. Bra att du inte fick en för tidig på en måte. Ja, det tror jag, för att då när man var ja, skaffade ju mest typ som det fanns ju ingen vången då eller som ni har Starum och sånt att gå så att jag fick göra mig en egen skola där i 10 år och då när jag började som tränare som 25 då trodde man tyckte man nog att man var klar och utexaminerad och kunde det mesta men så, det fick man se med tiden att det, så var det inte men så fick jag ju driva på i alla fall 10 år själv och skaffa mig lite mer erfarenhet och så där och det har man fått försökt hela tiden jag tycker det är vanskligt varje dag. Mm. Vad säger du om utvecklingen till kallblodssporten? Ser unghästarna nå som kan trava som varmblodshästar när de är 2 år gamla och det är våldsam fart tidigare. Är det skadligt för hästarna? Kan vi få en ny Jervsefax nå på grund av att vi har såna talenter eller? Ja, det kan bli vanskligt. Och en som vinner 28 december som 15-åring, det tror jag är vanskligt att få fram så att det kallblodshästen har ju utvecklat sig alldeles kolossalt ifrån ja, under den tid som jag har följt den också och så där så att då i och med att de springer så fort så tidigt så det är klart det blir ju kortare livslängd på dem det går inte att komma ifrån och, så att jag tror ändå även om man måste se det ekonomiskt och sånt där att hästarna tävlar och har bra pengar att köra om som 3-åring och sånt där så tror jag nog ändå att man ska vara lite försiktig med det hela. Det, de bör nog bra om de får växa på sig ett år till. Mm. Mm. Hvor länge kunde Jervsefax hållt på och fortsatt varit i toppen? Alltså jag skönjer att alltså visst man hade hävet åldersgränsen då. Ja, men det kändes nog ganska det var slut, det var slut. Ja, eller så men han fick sluta på topp. Och när kroppen fungerar bra och så där så att ja det var nog max tid. Mm. Men ser man var frisk och var det länge det höll på att gå gärnt en gång där när han blev ganska allvarligt sjuk. Var det baron Gruff det heter det kan jag inte mer om men ja. Och jag var här och startade i 4-åringsstjärnan med Halsta Lotus. Ja. Tappa för Torpa Karl tror jag eller något sånt. Ja. Och fick meddelande att han var sjuk då på morgonen när jag skulle åka härifrån och så där och att det var så allvarligt så att han måste åka ner till veterinärhögskolan och de
har ju en jättebra veterinär där Hudik som heter Mats Olof Nord som har haft hand om då Järvsöfax mest hela tiden och sånt där. Och när han skickar ner patienterna till Ultuna då det är inte så många som kommer i hästtransport tillbaka därifrån. Nej. Du, vi ska strax börja gå lite igenom V75 löpa. Ta med en på vår SMS-tjänst som heter Knut. Du är konge Jan Olof, härlig person och ett stort förebild. Ja, önskar dig allt gott. Och så är det en som spör här, en som heter Ivar. Kan du spöra om han syns det var morsamt att vinna på OGP-dagen när han körte ner hela fältet runt av mål. Det var jo mer buing enn applaus fra publikum. Dette, jeg vet ikke, stemmer dette? Nei, det var noe ikke på... Det var en trang situasjon. Nei, men det var ikke del oppe til, tror jeg. Utan det var et annet lopp. Jeg hadde første spår på 1600, og han var jo ingen snabb ut, även om han var snabbare ut i Norge enn i Sverige, eftersom startbilen kör bättre där och så där. Så då tog jag upp i första kurvan och backade mig sist. Mm. Ja. Och så likväl så satt jag ledningen efter 500 meter. Mm. Ja, det är det. Men det är de som hade meningar om det, men... Sån är det. Någon kontroverser får man ta. Ja, ja. Vi har gjort akkurat det samma, tror jag. Ja, vi ska strax se på V75 igen. Ta med också Andreas som säger tre Horgenlyne är dagens oppshäst. Säger han, och Jackaroo är på gång med löp i kroppen. Silke Jasmina var med i V75-4. Tor til Andreas og Anders, som alltid kommer med sine vurderinger. Ja da, når vi skal innom det etter hvert, det ikke umulig at han har rett. Treårgrunnlinje er 20 meter bedre ute enn favoritten til Mian. Det skal vi se litt på etterpå, vi har bilder av det. Ja, vi ser på V75 igjen da. Ja, der har jeg et dypt objekt som jeg bare er nødt til å prøve litt på. Det er nummer 10, Republic, som liker disse lange oppgjørene. Det kan vi se fra det siste løpet han gikk på denne distansen. Det er på Oslo Grand Prix-dagen. Det er Glenn Ove Superb som tar seg forbi den siste biten. Han stod på likestart med Valokai Hinde. Gjorde et veldig sterkt løp, lignet til en vinner rundt den siste svingen. Og så har han det vært gode løpet på denne distansen før. Men som sagt, dette var det siste løpet han gikk over så lang distansen. Gjorde et flott løp sist. Blir han kjørt til rygger og blir kjørt på speed, så kan nummer 10 Republic sjokke i V75-1. Men det blir ikke enkelt å hente 40 meter tillegg på nummer 2 Looking Superb hvis den går feilfritt. Har radet opp med seire i Trondheim. Sist så det sånn ut i Årstebyen. Looking Superb fikk kjøre veldig rolig til å begynne med, men stikker unna og er til slutt totalt overlegen. Så det er en grei favoritt. Veldig spent på nummer 5, NY Kør Soleil, som er like gammel. Han var vel på det samme nivå som Looking Superb i fjor. Kanskje en var i Cœur de Soleil var litt bedre på høsten. 2 og 5, de må med. Og 12 Baritron, da, så har vi 13 Jackaroo som er på vei oppover formessig. Niva Sadu kan være skummel. Han så veldig bra ut på Jarlsberg sist etter lang pause. Avsluttet bra, da. Så det blir ikke noe bankerspill på 2 Looking Superb. Varsler for hestene 9 og 10 i V75-1. 9, 10, 12, Morten. Hvem har du lyst til å ha på her? Det er vanskelig å spille alene, Looking Superb alene i et sånt langløp. Jeg velger å gå veldig, veldig bredt. Jeg er fristet rett og slett til å trykke alle knappene. Jeg har en liten følelse at det kan skje noe rart i dette løpet her. Lars-Andre Kolle har jo skrevet på Twitter på hashtaggen LLV75 at hva sa du, nummer 9, er i dagens drag. Det er en 8%, og jeg er enig, den er spennende. Mm. Ok, jeg skal la deg stort sett... slippe å analysere lysene du selv ikke har hest i, Jan Olof. Er det greit? Ja, det går bra. Eller har du sett mye på det? Nei, jeg har sett det. Ja. Og lite har jeg sett, tittet. Ja, du kan gjerne få si ditt om V75-1. Ja, nei, for faen, ikke så. Jeg har bare kollet kalbrosloppet. Ja, det er greit. Da kan vi gå videre. Vi skal få slippe. Da skal vi gå til V75-2, Jan, og så kan du begynne der. Vi kan se på to hester fra sist. Nummer 1, Temian, som varmet strålende før løpene på Bjerke sist, og han oppførte seg veldig fint i løpet. Har vist enorm fart og kapasitet tidligere, men har vært håpløst usikker og hatt masse unoter. Han var en av de mest lovende ganske tidlig på sesongen, men så ramlet han helt i sammen. Men han stod bra ut sist. Det går også merke til Horgenlyne, som blir nummer 3. Den hadde 20 meter tillegg på Temian sist, og gjorde et bra løp. Hesten galopperte i seierskampen gangen før, og vant på Bjerke tredje sist, så Horgenlyne, skulle den gå feilfritt, så blir ikke den enkel å slå, så på kun 6% av innsatsen. Det skiller litt for mye på
disse to. Det er de to jeg størst tro på, så er det noen skumle fra langt tillegger, da 15 Trollsven. Hvis han har en god dag, så er jo den stand til å levere en ordentlig pangløp. Han tåler å gjøre jobben, men han er litt avhengig av at han er rolig for dagen, ikke stri og hissig, for da er han lett for å smågalopere litt, så det har han ikke råd til her. Har en bit fram også. Det blir en bit fram, klart hvis Temian og Horgenlyne klarer å prestere en 28-tid fra strek her, så blir det jo selvfølgelig veldig vanskelig for 40 meters hestene. Har du galoppert litt før Temian, så var bra sist? Han så strålende ut sist. Han så ut som en million i varminga, rett og slett. Han var ikke i nærheten av å galoppere da, og står fint til i spor 1 med Vidar Hope der, så det er vel mye som tyder på at han holder teten, og da blir det noe vanskelig å slå. Men jeg vil ha med meg nummer 3 i Horgenlyne. Mm. Morten? Hvis man noen gang skal bruke klisjeen om et glansbilde, så passer vel den greit på hvordan Temian så ut sist. Den var som et maleri, sånn visuelt. Den trava bra også, men her er jeg veldig nysgjerrig på intervju med Frode Hamre. Det er jo en hest som har galoppert ekstremt mye før hesten kom til Hamresdalen, og når du ser på raden og prosenten, så er det jo sånt man skal gardere i utgangspunktet, tenker jeg da. 76,2% på den der, selv om han så veldig fin sist. Veldig nysgjerrig på hva Hamre sier, og både etter... Det var jo første løpet som valgte sist, altså det er mulig at han har gjort seg helt om etter kastrasjon, for han var vist helt umulig som hingst på slutten, Temian, så han er jo sikkert mye roligere og mye bedre nå. Ja, vi får garantert tak i Hamre etter hvert. Ellers så synes jeg også en hest som, jeg ser jo at det blir veldig vanskelig for tilleggshesten her da, men jeg er enig med Anders at Horgenlyne har en brukbar mulighet, så har det noen formsterke på mellomtillegg der også i Lysengballer og Mjølner og Alvin blant annet. Mm. Jan Olav, har du noe du vil legge til omkring den andre avdelingen? Ja, men Frode har jo blitt en voldsom kallbrottstrenare for dagen her, så att Temian er jo riktigt bra. Men jeg må jo holde en slant på Horgenlynet, ja. Men det er jo på pappastammen. Ja, ikke sant. Du, la oss gjøre et lite hopp tilbake til avdeling nummer 1. Vi har snakket om Baritron, og Anders blant annet sa at den hesten bør med. Thomas Mjøn, han tror jeg er litt optimistisk på en av Baritron som liker denne distansen. La oss høre hva han har å si. Solbaritron, han er en del betrodd i V75-1. Thomas Mjøn, han kjenner hesten veldig godt som kusk bak Baritron sist i Østersund. Hvordan var han da? Ja, det var han veldig fin. Vi kom jo ganske tidlig til tet der på en sprint og... fikk dirigere, og da var den veldig enkelt. Det er 3180 meter som dere skal trave med litt tillegg på de foran her. Hva betyr distansen for hans del? Nei, det tror jeg ikke jeg skal by på så store problemer. Han har gått flere 2-6'er og vunnet de fleste av dem, så han har jo visst at han kan jo gå til slutt selv om det er langt, så distansen bekymrer meg ikke så mye. Hvordan legger du opp et løp som nettopp dette når det er så langt som det er? Tre runder? Nei, det er jo ikke så enkelt. Det er jo litt avhengig av tempo og sånt underveis frem på der. Og, det er litt vanskelig å si. Vi må ta det litt etter hvert, men det er jo litt tid å gjøre på. Jeg synes han har vært veldig god når han får gå bakfra og spare liksom speeden til slutt. Da har han som regel litt å by på. Hvor optimistisk er du med tanke på vinnersjansen i dag? Det er klart det er tøft fra 60 meter, og det er mye bra hester frem på der. Og det må klaffe. Det må det gjøre og bli litt riktig tempo og alt det der, men... Baritron er såpass god at jeg har bestandig litt ambisjoner med han stille til start, så han er vel en av flere, synes jeg. Er han avhengig av noe spesielt, da tenker jeg på bane, utstyr, etc.? Nei, det er han ikke. Nå går han jo med sommersko igjen, og det i dag, så det er jo bare et pluss. Kort om Baritron etter det du hører her, Anders. Nei, det var vel akkurat som forventet. Han er i strålende form med Baritron. Han må ha litt hjelp på veien over denne distanse, men sist han var ute i et lignende løp på Biri, så gikk det jo riktig bra, så Baritron må med. Mm. Mo Odin, Mo Brage, og nå kanskje en ny vinner med Mo Tjalvi, årets utgave av Kongepokalen. Hoppa bak disse, det var Tor Martin Mos første vinner av Kongepokalen. Ja, faktisk hans aller første traver. Dette er Lundblessa og kuskelegenden Ulf Thoresen. I Kongepokalen 1987 var duoen favoritt i kampen om 40 000 kroner som utgjorde førstepremien den gangen. Tor Martin Mo var trener og medeier til Hoppa som skulle bli stammor til flere Mo-hester i senere år. Det var min første travhest, og jeg følte jo at jeg hadde ikke noe særlig greie på å trene hest.
så begynte jeg å trene utifra det lille jeg hadde lært, og det er klart at for en, jeg var jo ikke ung gutt, jeg var ganske voksen mann, men jeg begynte med travhester, men det er klart at å trene, eller å vinne et sånt løp med den første hesten en har, det er jo fantastisk. For Tor Martin Mo, som har vært med på å vinne kongepokalen tre ganger, er det den første seieren som står igjen som det aller største. En sprengkald januardag i 1987. Det løpet der er vel det jeg husker best av de tre kongepokalene. Det er jo spesielt, det var Lundblæs og første traver min, første travhesten jeg hadde. Og jeg hadde jo hatt et samarbeid med Ulf Thoresen. Den gangen så gikk jo kongepokalen 1. januar, og den morgenen så var det 20 kuldegrader her hjemme. Så jeg ringte til Bjerke for å lure på om det ble løp, og de ringte tilbake 2-3 timer senere og sa at ja, da, det var greit, nå var det gått ned 17 grader, så det blir løp. Løp ble det, og seier også for Tor Martin Mos aller første traver. Moen din, gjennom en løpskarriere som ble avsluttet i 2011, tjente hesten over 10 millioner kroner. Og kongepokalen, den vant han i 2001 som klar favoritt til 1,29 i vinnerodds. Med Odin så var det litt annerledes enn med Lundblæsa, for akkurat da var vi, ja, skal jeg si det, vi var inne i en boble på en måte. Han bare vant og vant og vant, og folk regnet jo med at han skulle vinne, og for oss så ble det jo liksom litt prestasjonsangst og prestasjonspress innimellom, men vi visste jo at han var stor favoritt, og her hjemme så merket jeg at han var der han skulle være egentlig sånn treningsmessig sett. Mo Brage, Modins sønn, sørget for Tor Martin Mos foreløpig siste kongepokal. Etter noen skuffende store løp smakte det godt for Mo da Asbjørn Mela kusket inn til seier i 2006. Brage hadde jo galoppert bort mange ganger og som treåring, og ødelagt veldig mye av litt større løp, så vi var jo veldig spent mot dette løpet, men vi hadde jo ambisjoner. Nå, i 2017, er Tor Martin Mo igjen aktuell med en firbent favoritt i kampen om kongepokalen. Mo Tjalve, som har Lundblæsa som oldemor, er mest betrodd i årets utgave, men har hatt sine problemer i vinter. Ja, altså, han har slitt med noen muskulære problemer som jeg har prøvd å få ordning på her tidlig i vinter, så måtte jeg behandle et kne på han, men det som har vært problemet nå, det er at jeg føler at han ikke flyter 100% i travet. Men etter behandling er det lov å håpe på seier, selv om treneren er mer nøktern enn kusken. Ja, han har jo vist at han er god og har veldig kapasitet, og jeg hadde jo Tom Erik til å prøve han nå sitt søndag, og han er jo optimist. Jeg er vel mer realistisk pessimist, men er han i orden, og det kan jeg si etter varminga til lørdagen, da tror jeg han har vinnersjans. Ja, Hasse, der har vi Tor Martin Mo. Han er med deg direkte nå på Bjerke. Ja, hvis du hører oss der, ja. Ja, jeg hører deg, vet du. Og det jeg tenkte jeg skulle prate litt med Tor Martin om er jo først Jan Olof sitter i studio for Mo din fra din side, Jersufax fra Jan Olof sin side. De møttes jo så mange ganger. Hvordan husker du disse duellene? Nei, jeg husker jo det at Jersufax var normalt den beste, men vi hadde jo en del kappestrier. De gangene som jeg slo han til å begynne med, da galopperte Jersufax. På den måten slo vi han. Men jeg vet ikke, Jan, husker du den gang vi startet på Eskilstuna? Ja, men det kommer jeg nå ihåg. Fortell, ja, han husker det. Ja. Fortell, Jan, du må, dere må fortelle. Moren kom veldig raskt på akkurat de siste 50 meterne, og spiken på Eskilstuna sa, her er jo så langt at man kan høre en nål falle ned. Gjertsjøfax hadde aldri slått oss side om side. Men da var vi først i mål. Ja, en veldig bra historie. Hvordan husker du Jan-Olof Persson som konkurrent, men også som kollega? Dere var jo mye sammen på trav. Nei, Janne er jo en fantastisk fin fyr.
Og jeg har bare godt å si om den karen. Vi har hatt det trivelig, vi har vært konkurrenter, men akkurat det, akkurat bare de der 2-3-4 minuttene på banen, ellers så er vi jo gode venner. Ja. Men det var jo Solvalla rett etterpå, husker du det? Da kjørte du litt dumt, Janne, gjorde du ikke det? Jo, men Tor Martin, du husker godt, i alle fall de der två loppen. Han sier at du husker veldig godt, og i alle fall de to løper. Ja, jeg får jo ta med de gangene som vi har noe å snakke om med litt store bokstaver. Da. Ja, det er det helt rett. Ja, veldig bra. Men du, kort om Mo Tjalve for dagen. Det er jo faktisk Jervsøfaks også på farsiden her, som far til Vojefaks, far til Mo Tjalve. Vi har pratet mye om blodlinjer i dag, men hvordan står det til med din fireåring? Han har slitt noe med noe muskulært i lengre tid, så jeg har egentlig vært litt usikker på å starte i det hele tatt for 14 dager siden. Men vi har jobbet med det alternativt, og jeg tror at det skal være ganske ok nå. Men helt sikkert kan jeg ikke for å se varminga. Og det er det spillerne lurer på. Varmer du før V75-1, før det fjerde løpet 15.00? Ja, vi varmer etter tredje. Veldig bra. Da får vi kontroll da. Kos deg i dag, Tor Martin. Takk for det. Tusen takk. Ja, han visste opp for å plukke fram de rette øyeblikkene. Han gjorde det, ja. Men som han sa, Tor Martin, var det fantastisk roligt på sidan om. Och den lilla stunden så var kampera mot varandra på banan. Och det har ju varit ordentliga fighter. Tor Martin har ju hästarna i fantastiskt fint skick och otroliga hästar. Och som sagt, först mot Mo Odin och sen Mo Brage mot Halmstad Lotus. Och sen nu det sista vi såg då när jag hade Järvsö Pegasus i biruppfödningsstopp. Mm. Och tro inte, fast Tor Martin är 79 år, så har han en där också. Ja. Jag har varit lite i kontakt med Kurt Hella, som många känner från våra sändningar. Och en av de största minnena hans genom ett ganska långt travliv efter vart han också. Det är från påsketrav på Klosterskogen. Var det Modin? Nettopp Modin vunnit 24 strake. Men så kom Järvsöfaks. Hur husker du det? Ja, det kommer jag väldigt bra ihåg. Jag hade var det på Klosterskogen en gång tidigare med Svinten och slog Atomvinter där i påsktravet en gång, så det var i speciell bana då med 800 meter och open stretch och så där, så att och jag visste ju att Järvsöfax inte var så kvick bakom bilen och så där, så att det var ju med stor vånda man åkte dit. Men han som jobbade som sportchef då, kommer inte ihåg vad han hette, han jobbade väldigt starkt för att vi skulle komma dit då. Så att ja, vi tog turen där och mötte då Modin med 24 då, raka, och jag kommer ihåg det var fantastiskt mycket folk den där eftermiddagen som var där. Och ja, det blev minnesvärt lopp. Minnesvärt, och mycket folk som du säger, ja, på taka. Ja, ja. Ja, det var, ja, historiskt sett så var det säkert ett av 10 topp på kallblodsmötena, det tror jag. Mm. Bröt en seiersrekke och var ju själv god på seiers och skapa en historisk seiersrekke. Det var ingen som förväntade Modin skulle slå Jausefax på den tiden, för Modin var ju yngre och han kom ju ifrån ungdomsloppet och radat upp med seire. Och så tror han fick bakspår då. Ja, så där hade vi banken på Jausefax faktiskt. Men kallblodsport sportsligt sett så var det, för jag hade en skribent som heter Robert Åkby som jobbar på Kanal 75 och där han reste ifrån Stockholm och ner dit och titta, och han sa det, nu det skiljer agnarna från vetet, de som är riktigt intresserade av kallblodsport, de är här idag, sa han. Och så var det. Ja. Du, av hester du har idag, det är många som upptatt av Tandkraft som hade årsdebut på torsdag, var det väl? Ja, men det är en galopp. Ja. Ja, var det utan galopp? Jo, det hade han gjort. Som sagt, men det ska gå trav. Ja, var inte riktigt. Det har funkat jättebra hela uppträningen och alltihopa så där, men det ska ju levereras när det gäller också. Han var inte riktigt i balans i torsdags i alla fall, så att det får vi slipa lite på. Hur sliper du då? Ja, men det är mest, det är klart att han har tjänat över 1 miljon och gjort bara 11 starter. Så att i förhållande till premiesumman så har han ju otroligt lite rutin och på dels på voltstart och
så här. Så att jag tror nog faktiskt rätt och slett att jag får slipa lite på och köra lite provlopp och rutinlopp med han och för att uppdatera datan lite på han. Du vurderte aldri å melde kongepokalen? Jo, det hadde jeg jo som mål, men da ville jeg jo ikke åka hit uten å ta noen start. Og de pratet jo med sportsjefen i Sverige om at ønsket et lopp 10-14 dager før innan kongepokalen. For jeg sa spesielt at 1. april, da er det største loppet der på vårkanten for 4-åringer. Men då skrev han ut det loppet 2 dagar före kungapokalen i Sverige istället. Det var lite dumt kanske. Hur många hästar har du totalt? Och 90 i träning. 90 i träning. Ett varmblod då. Ja, det var det jag skulle spöra om nå, hur många varmblod så är det? Och 89 kalla. Ja. Håller jag stort sett i det kalla. Men det tränger ju så många för att man ska kunna få någon att åka hit och möta er. Ja. Så skal vi skal se på den tredje avdelingen. Hva så med BV Sture for dagen, Jan Olov? Fordi hesten var ute sist, vant da på en tung bane. Hva forventer du i dag? Ja, men jeg håper at den er bra. Forberedelsen har gått bra, og han tävlar bra som treåring også, även om han ikke var helt i topp mot de allra bästa. Men han gikk jo 27-28 mest varje lopp där. Och så där jag tycker han har utvecklat sig bra i vinter och han då fått ett lopp i kroppen och det gick han på Bergsåker på bra sätt för att det var inga lätta förhållanden den dagen inte. Vi har bilder av det. Kan visa det. Vi kan se på det. Du kan börja med dina analyser av kampen om kongepokalen, Anders. Ja, BV Sture så bra at jeg vet ikke hvorfor den la av til sluttet. Er det fordi den blir alene, eller? Ja, men jeg skulle jo sette til med det på målbilden redan i början av upploppet, så da slappnet han av litt, og sen så, men han gikk bra enda inn i mål sen enda, tykker jeg. BV Sture er i hvert fall en av de hestene jeg skal ha ganske tidlig på bongen. Det er veldig vanskelig å vurdere dette løpet her da, når Moe Kjalve har slitt litt og slitt med muskulære problemer som Tor Martin Moe sier, har hatt pause, ser vi fra bilopprettingsløp da Jesu Pegasus som Persson-trener ble nummer 2, og her gjør Moe Kjalve et sterkt løp, han viste enorm kapasitet i enkelt løp i fjor Moe Kjalve, og han røret seg bort i kriteriet, men fikk revansjen sin da på tampen av fjoråret da han vant bilopprettingsløp, og så har vi 9 Odd Nodin som ble tatt av veterinæren sist, trava ikke det helt tatt i varming eller prøvestart, den står på 11% av innsatsen, så ved Kuvenstorm som har fått noe løp i kroppen. Jeg tror ikke det er godt nok for Kuvenstorm. Han møter tøffe konkurrenter her. Spent på nummer 3, Brenne Brakar, for den viste i mange løp i fjor at den er ganske bra. Han tok jo imot tannkraft i kriteriet og gikk egentlig et veldig bra løp. 1,7% av innsatsene på en såpass god hest, det er lite, så det er et objekt i løpet. Hvem ser du som tøffest imot i dette løpet her? Ja, det er veldig vanskelig å vega inn dem her, og som sagt, for mange er det jo årsdebut og det, men jeg har jo lest meg til litt, og de fleste har jo trenet kring 30-strekket i sine seneste jobb og sånt her, men jeg skulle jo tro at de her som tävlar i topp da, som treåringer, det er vel de som har haft kortaste vägen och höja sig lite tills idag då, så bränner brakar jag med det och Mokjärve. Är det någon ändringar som vi ska vara obs på? Utstyrsmässigt? Ja, inte på min igen. Nej. Hur rangerar du din egen här? Det är svårt att lägga in här. Tycker jag att hästen är bra kapacitet och känns bra för dagen och sånt där. Så att jag hoppas ju att det ska räcka till en bra placering som sagt, men ja, det är vanskligt att väga in mot de här. Hvordan väger du in löpet? Jag tycker det är väldigt vanskligt att ställa in till det här, så jag måste ha med många, nästan alla. Jeg synes jo Odd Nodin i utgangspunktet, jeg er veldig nysgjerrig på Odd Nodin som ble tatt på sist, men hvis jeg blir tvunget til å sette noen først, så vil jeg kanskje gå for den, men det er helt... Nei, jeg synes det er veldig vanskelig å ta stilling til noe spesielt i det løpet her. Nummer 7, Bol Odin, den slo jo BV Sture i et løp i fjor på 27-7, og vi har nummer 8, Alsake Blest, som var 2 bak tannkraft i kriteriet. Den har vi ikke vært innom, den er en veldig god hest, og det er også den har hatt
at pause det et veldig vanskelig og vrient løp å vurdere rett og slett, så jeg kommer til å bruke veldig mange kryss. Frode Hamre har ikke noe særlig ambisjoner med Bolo din på forhånd i fagpressen i hvert fall. Nei, men hesten står på 1,2% av innsatsen, så hvorfor ikke ta noen rekke på den? Jeg synes det lite spill. Han har gått gode løp, og som sagt, i fjor som treåring gikk 27-7 i kvalet til kriteriet på Dannero og slo BV Sture der, så noen rekker må han få, for her kan det fort komme en ordentlig smell. En som optimistisk på forhånd, det kusk og trener for hest nummer 1, Kuvenstorm, vi snakker om Jon Borgen. Jon Borgen, han har tatt turen til Bjerke for å prøve å få med seg kongens pokal hjem etter V75-3, og da det prat om en Kuvenstorm som vant sist. Hvor fornøyd var du med han da, Jon? Da var han veldig god. Så viser han litt av det samme i dag, så skal vi være med langt fremme i hvert fall. Hvilke ambisjoner har du med hesten din gjennom sesongen? Han var jo blant annet deltaker i kriteriet i fjor. Ja, hvis han holder seg frisk, så håper vi jo å være med i derby når Solan kommer da. Hvor fornøyd er du med vintertreningen han har lagt bak seg? Det har gått veldig fint. Han har ikke hatt en dag han ikke har vært ute. Nå har vi da, i vinter har vi bare kjørt med trykkvogn og ikke lagt noe press på han. Vil du sånn sett si at med to løp i kroppen, hvor mye frem har han gått da? Det får jeg håpe mye. Det vet jeg ikke. Men han var som sagt jækla god sist. Hvor startrask er han? Du har spor 1. Jeg tror ingen tar han i for start. Såpass, ja. Så du kjører til Tetu? Ja, jeg kjører for å sitte fremme. Og der vil du sitte hele veien? Ja, klarer jeg det, så sitter jeg der. Han er interessant. Du, å vinne kongens pokal, hva ville det betydd? Det ville betydd forferdelig mye. Det hadde vært stort. Hva er det største du har vunnet så langt? Nei, jeg har vunnet Bergen Grand Prix og noen sånne greier, men jeg kan jo ikke sammenligne med dette her. Så vi med på i dag. Er det litt ekstra spenning i kroppen? Ja, jeg kjenner det. Ja, vi gleder oss i hvert fall. Masse lykke til. Takk for det. Herlig å se 71 år gamle Jon Borgen som skal kjempe om kongepokalen, Anders. Han kommer nok til å holde teten, tror jeg. Han er veldig kjapp ut den første biten Kuvenstorm, og han kommer til å bli prøvd. Jeg tror han kanskje at han blir litt for veik den siste biten, men det hadde vært utrolig morsomt om jeg tok feil, og Jon Borgen vant løpet. Så Kuvenstorm er en herlig hest, så han er med på gardering, men jeg synes kanskje det er litt for mye spill på han på 11,6%. Hvem skal du ha på først i V75-4? Der skal jeg ta en Jervsøfaks-datter, nummer 13, Silke Jasmina. Hun har blitt spilt opp veldig den siste tida, imponert kolossalt for Jan-Martin Bjerring. Vi så i Nord-Norge at dette var en ordentlig god hest, og hun sleit litt da, rett etter at hun kom til Bjerring, men nå har hun virkelig funnet stilen, og sist tar hun ned Mjølnerfokus til slutt, holder unnafor Hornolin som kommer bakfra, slo hingstene. Etter å ha galoppert kort på startsida, fikk egentlig greit løp etterpå, gjorde et veldig sterkt løp tredjestist som Thor bak Nestio Stjerna har imponert i løpet etter løp, så den setter først, og så er det 8 Blekhulda som jeg tror faktisk er den verste imot hvis hun skulle gå feilfritt. Hun er også i stand til å gjøre all jobben hvis hun har en god dag. Nummer 1 Brennebrissi, den synes jeg er for mye spill på, den har fått på seg veldig mye penger, vant mot ganske enkle hester på Fergestad sist, og hun var høyt opp underveis. Jorma Conti jo fanget henne i lufta et par ganger, større enn inn til seier, og det blir en grei seier. Har ikke vært ute mot så gode konkurrenter tidligere Brennebliss, og dessuten så kan hesten bli overflydd fra start. Nummer 3, Alvefrøkna. Hvis hun går feilfritt, så er hun med å slåss om det. Hun viste i mange løp i fjor at hun er blant de aller beste merrene i årgangen, og Jan-Olof Persson var jo ugla i mossen i den årgangen der, og hun var faktisk ikke så langt bak den i Alvefrøkna, slo vel henne på Momarken nå, så nummer 3 Alvefrøkna med Erik Høytomt etter et sterkt prøveløp, den synes jeg vil ha med, så jeg kommer til å kappe noe med en Brennerblissi og spille hestene 3, 8 og 13. Etter 3 strake triumfer så tror Anders at det er stopp for Brennerblissi som bærer favorittstempelet. Jan-Olof, det nevnes et par arvinger etter Jervsøfaks her, blant annet Silke Jasmina som Anders skal ha på tidlig. Ja, det hadde jeg helbroren til henne som heter Silke Faks, som var 4 i derby med Blekka han kjørte åt med. Men jeg imponeres av Brennebrissi. Hun gikk faktisk svensk rekord for utländska 4-åriga hopper i sista starten når hun gikk 26, og ser otroligt läcker ut för dagen, tycker jag. Ja. Rødmyrs Faxo er også etter Jervsøfaks. Ja.
Hva tror du om løpet, Morten? Her kommer et av mine drag i omgangen. Det Alvefrøkna. Erik Høytomt opp på den kontra Tommy Fløysand. Ikke noe vondt å si om Fløysand, men Mester Høytomt opp er noen meter det. Som Anders var inne om, den ble blant annet nummer to i norsk travox i fjor høst. Da Øgla i Mossen, som vel blir Ugler i Mosen på norsk vel, Anders? Det blir nok det, ja. Blir nok for det. Den var storfavoritt og galopperte. Alvefrøkna med Høytomt synes jeg kjempespennende til bare 11%. Men selvfølgelig Silke Jasmina, du kan jo ikke kappe den etter det den har gjort i det siste. Ok, har vi vært innom hestene vi ønsker i den... Skal vi ta noen Twitter-meldinger? Ja, vær så god, kjør på. Ja. Hvis det er lov. Heidi Moen skriver, det var vi innom i andre avdeling, da, at Horgen Lyne var strålende jobb mandag, kjørte 1.25 2100 meter i firehjulsvogn og en halv meter i nysnø. Aprilspøk, altså, så gikk på Aprilspøk. Jeg tenkte at det var det. Dette er kanskje også en Aprilspøk, for det er en som kaller Anders Mikkelborg for travguden fra Gjøvik. Mats Koppeland, hva er det totale underspillet denne runden? Det har jeg allerede servert i Republikk i Vestfold. Det var det totale underspillet. Så kan vi se om vi har fått et spørsmål til her også, eller i hvert fall en kommentar fra Geir Fosse som sier «Se opp for Rødmyrfakso i dag». Det den kan overraske, ja, og banker det siste på Delek Hanover fra Geir Fosse. Ja. Det var bra. Heng gjerne med oss på Twitter, eller send kodeord RD til 1933 hvis du har lyst til å mene noe om løpene eller annet. På Facebook så må vi også kanskje ta og avsløre Anders sin på Twitter, da. Ja, jeg gjør det. Anders, hva er det vi gikk i? Du skulle være morsom Når var du morsom på morgenen i dag? Jeg prøvde litt på... At jeg synes det er sterkt beklagelig at til neste år så kommer det kraftige kutt i både Carlos-løpene og i Monté-sporten, og at løpene, V75-løpene i Norge, de kommer til å gå på kveldstid. Ja. Hvordan var reaksjonene? Det var noen få som ikke var noe særlig begeistret, men det var noen som tok det ganske tidlig også. Når det ikke var en aprilspøk med kveldskjøring, så var det ikke det så veldig populært blant de aktive. Nei, i hvert fall. Det var liksom for å fyre opp de aktive, for det er noe vi liker godt her i Norge, så er det kaldblodshester, og vi liker Monté-sporten, og vi liker å ha V75, men her hjemme klokken tre på lørdager. Jeg likte det godt i mitt familieliv, men kanskje noe med meg. Men, hvordan er det aprilspøker i Sverige? Er det utbredt? Ja, det er mye utbredt, ja. Og tidningene er med på det og alt oppe. Så at, om. Har du gått på noen i år ennå, i dag? Nei, ikke hva jeg vet. Nei, vi får se om vi ryker på noe som gjelder på det. Vi skal i hvert fall fortsette å forsøke å løse V75-rebus når vi skal se på Mixed Zone. Anders? Mixon, den gjorde et veldig bra løp sist på Bjerke. Ser skummel ut i den siste svingen. Det er Fender Boko som sitter i dødens overtar ut mot oppløpet, blir utfordret av Mixon som står på tappert. Dette var det beste løpet Mixon har gjort hos Frode Hamre, og det er vel kanskje karrierebeste. Hesten står greit til. Det er vel ikke aller kjøpeste fra start, så det kan kanskje bli posisjonstrøbbel, men noglen klar for veien, så er den med å slåss om seieren har blitt favorittspilt nå. Det var vel nummer 9 med Lucifer som var mest spilt på forhånd, men den har ikke sånn kjempetru på, faktisk. Han kom seg billig til tet på Sørlandet sist, og hvis passeringstiden stemmer, så gikk det ikke spesielt fort den siste biten. Han skuffet veldig mye. My Lucifer kan en god del, men det blir verre å vinne herfra. Nummer 8, Obis Cocktail, det tror jeg er den beste hesten i feltet på ren kapasitet, men har fått det dårligste startsporet. 2, Lord Ivy, veldig fin form. Kjapp fra start, kommer til å få et fint løpsopplegg, så jeg drar frem 2 og 8, men det er en grei favoritt i nummer 6, Mixed Zone. Ok, men det er veldig jevnt spilt her da, mellom hesten 6 og 9, Mixed Zone og May Lucifer. Morten, din analyse. Ja, jeg drar frem 2 fra det vanskeligste sporet. Det er jo egentlig idioti når det er sprint, men jeg tror hvis det blir litt riktig underveis, så tror jeg både 11 Gentle Design, som kommer fra Danmark, kan komme, og 12 Mr. Soprano, som jeg tror kanskje er den beste hesten hvis den har litt glid på veien. Den går bare med brekket på bakfra. Den er helt nødt til å få tet eller dødens ser det ut for da, hvis den ikke har vært noe galt. Men det blir jo litt fransport om det, så. Nei, hvis han ikke skjerper seg med det, så går det rett og slett ikke. Han går... Kjører frem til det da? Ja, hvis han kommer frem, den går bare med brekket på hvis han går bakfra, men på de beste løpene sine så er den jo aktuell. Skal vi like godt komme oss tilbake til kaldblodsporten, Jan Olof? Ja, men det tykker jeg. Eller Jakob Meier. Ja, absolutt. Sen 32, va? Eller hva er det sånn? Absolutt. Historien går langt tilbake. Og derbyvinneren Ingves skal altså ut i kamp om Jakob Meiers pokal. Og uansett
resultat med nettopp den hesten, så er det nettopp Ingbe som har høyest stjerne hos den gjengen her. Stian Løvseth gjenopplever gleden med Ingbests derbytriumf i fjor. Ingbest betyr alt for meg. Ingbest har sånn sier på Facebook, og der kommer det mange gratulasjoner. Og det så hyggelig. Sånn har jeg blitt bergtatt av travet. Stian er sønn av Ingbesteier Ragnar Løvseth, og han følger hesten tett. Han er rammet av sykdommen multipel sklerose og er avhengig av daglig pleie. Da var jeg 21 år. Var det 2004, tror jeg? Det, ja. Men da tenkte jeg at for jeg visste jo ikke noe. Og så skjønte jeg at jeg har et liv for det, liksom. 32-åringen har en egen leilighet, men bor i et kompleks i Skien som er tilpasset eldre og pleietrengende. Her er det felles glede og spenning hver gang Ingbest går løp. Og her mimres det fortsatt om derbyseieren i fjor høst. Ingbest, to Ingbest og Tom-Erik Solberg, Frode Hamre, Kalfos, treneren. Nummer 2, Ingbest vinner, en veldig i gangen i mål, og Pyd inn 6 millioner. Ja. Du vet det, det var litt spennende nå. Ja, det var det. Ja, det var voldsomt. Det var nesten sånn at det sprengte inn i her. Og så, ja, det rare var at det var sånn i dag også. Ja. Mm. Nei, det er veldig spennende når det er sånn rett foran målet, og det ligger side om side. Ja. Så nei, det er kjempemoro. Ja. Derbyløpet, det var så moro å få liksom folk til å komme og se og være med og dele gleden, liksom. Snart 86 år gamle Synnøve Ram har blitt glad i trav på sine eldre dager. Naturligvis med et ekstra hjerte for Ingbest, og ikke minst for Stian. Stian er bare en ganske fantastisk gutt som vi er blitt veldig glad i alle sammen. Han trives sammen med oss gamle damer og inviterer, har åpent hjem og spanderer vafler og kaffe og kommer ned og på fellesrommet vårt og prater. Stian tar også gjerne turen og hilser på Ingbest når anledningen byr seg. Det har jeg gjort mange ganger. Det hjelper veldig at han er der. Stians far og Ingbesteier Ragnar Løvseth skal følge hesten til V75-løpene på Bjerke lørdag. Men tankene går alltid til en fast fanskare i Skien. Det er, jeg tenker jo bestandig på hvordan stå er her, for å si det sånn. Når det ble så gærent med Stian, så har jo selvfølgelig det vært et voldsom opptur for hele familien. Og likedans nå da, som han får med seg en del av de beboerne her, som også får glede av det. Så det er jo veldig positivt. Lørdag er det igjen vafler, kaffe og spenning i stua til Stian når Ingbest starter i Jakob Meyers pokalløp. Se på, gjør jeg alltid, vet du. Ja. Og det, kanskje det blir litt besøk her også, eller hvordan er det? Ja, det er opp igjen. De har sagt så. Han er selvfølgelig fremme igjen, han inviterer. Det er redd vi blir, at vi blir her hele dagen, jeg sier han. Ja, jeg regner med at det går ned både kaffe og vafler når det er klart for V75 i dag. Og hyggelig, Jan Olof, se hvordan hesten sprer glede og entusiasme. Ja, mye fantastisk fin hest også. Ja. Første 4-åring under 20. Ja. Vi ser det ofte, Anders, at hest betyr mye for folk som man kanskje har en litt utfordrende livssituasjon. Ja, det er bra det. Og Ingbest, han er jo en fantastisk hest, så artig å følge en sånn hest og få en så fantastisk fin traver som det
Ingebest der, og det blir veldig spennende å se en nå mot de aller beste. Jeg har prøvd seg litt, grann. Jeg har ikke vært riktig god nok, men det vel ikke så mye løp å velge på, så han pent nødt til å møte de tøffe konkurrentene denne sesongen. Ja, supporterne her, de krysser garantert fingrene nå, Morten, og det kan jo være med på, men det kan jo se ut som en litt tøff oppgave for derbyvinneren nå på forhånd. Ja, jeg synes dette løpet her også vanskelig. Jeg synes det en veldig utfordrende omgang, i hvert fall hvis Temjan forsvinner eller ikke vinner denne runden her, så tror jeg det nesten vanskelig for å se om noen klarer å komme seg til mål i det hele tatt. I hvert fall ikke undertegne det. Men Kleppestauren synes jeg i utgangspunktet kanskje skal være favoritt, selv om det kanskje hadde vært en fordel om Gunnarsen hadde kjørt. Jeg husker jeg så Kleppestauren en av sine første starter på Forus. Da var jeg og Morten Lange litt i stede, og Stig Nilsen, som sportssjef i Stavanger Aftenblad, fortalte at denne Kleppestauren det var en hest å se opp for, og den har jo utviklet seg veldig, veldig fint. Men det masse underspilte hester her. Vi hører at Tangenhopp kommer fra Sverige med seiersambisjoner. Alsaker Piril, som har slått Teknodin for ikke så lenge siden, er markert på 2%. Myringjerker har vært fantastisk greit. Forutsetningene er annerledes nå, men er også markert på 2%. Myrfaksen på 4%. Og ja, vi kan kanskje stoppe der på de veldig, veldig underspilte hestene, men jeg synes det vanskelig å åpent løp. Anders? Jeg på nummer 12, Smehem Solan, har ikke noe bedre forslag, rett og slett. Smehem Solan, som har imponert kolossalt, vant lavløp på denne måten fra langt tillegg. Tar seg forbi Teddegutten Støen, Steinfaks, holder unna for Kleppestauren, som kommer ut i banen. Og han har fått spor 12 på Volta, er veldig kjapt ut. Jeg tror Frode Hamre kommer til å klinke til på direkten og prøve seg å komme seg til tet på et tidlig tidspunkt. Og gjør han det, så er han utrolig taper til å forsvare seg. Så var kanskje ut som Kleppestauren skulle ta den her, men klarte ikke det. Sist så hadde hesten 40 meter tillegg på Myringeike, og det ble for tøft. Kolneskjell klarte den heller ikke å ta, men gjorde alltid et strålende løp. Smehem Solan, som er mitt første valg, også på 27% av innsatsene. Så jeg tar rett og slett en sjanse, men jeg står jo fare for å ryke her på 8 Ulstrutea, som er i kjempeform. 4 Kleppestauren er god, og Myringerke utvikler seg stadig, men han har fått et dårlig startspor, er veldig klønt til å begynne med Myringerke, bruker litt tid på å få lagt seg til, så han kan fort tape terreng innledningsvis. Jeg tror vel at 3 Alsaker Piril, 6 Jævsetrappen eller 7 Myrfaksen er en av de som ender opp i tet, og de tre der er vel interessert i rygg, så hvis Frode Hamre er bra med på noten her, så kan han kjøre seg tidlig til tet med Smehem Solan, og da tror jeg den vinner. Mm. Er det disse Sedin-gutta som eier denne Tangenhåp? Stemmer ikke det? Jo, nei, det er jeg litt usikker på faktisk. Jeg tror det er det. Ja, men den... Ja. Det er jo en herlig kalvrosest, det har fått løp i kroppen etter pause, men møter jo mye tøffere motstand nå. Sist var det finskorsjefen som satt i tet og fikk veldig tøft press av Elvin underveis. Tangenhopp kom med bra fart til slutt, så han kan nok blande seg ganske langt inn langt fremme det Tangenhopp, men jeg tror ikke at han er riktig god nok til å vinne mot Hesse. De er opptatt med Canucks i slutspillet nå. Det er ikke vi, Jan Olav. Hvordan vurderer du Jakob Meyers pokalløp? Ja, mycket fint løp, og eftersom vi har pratet om kalvblodsstammer og grejer, så ser jeg jo at jeg har jo forholdene til 7 av 12 deltagare i loppet. Så att, jeg fyr løs med litt. Ja, så att genen har spridit sig som sagt mellan Sverige och Norge här. Så att, ja, det ska jag se. Men, jag fortell lite om bondene här. Ja, fortell litt om... Ja, men Kleppeslauen tycker jag är en fantastiskt fin häst och som är efter Sumbo Kravall som jag hade själv satt och Hjälpserappen och det är ja, många fina hästar, men jag håller väl en slant på de två och sen det är klart jag hoppas på Björn också ifrån Sverige med Tangenhopp och det, men det är en fantastiskt fin häst och det, men jag tycker att han möter väl kanske lite värre motstånd nu än vad han har varit van då. Mm. Den som holder en knapp på Myrfaksen, det er Tone Pettersen som trener hesten. Vi er fremme ved Jakob Meyers pokalløp, det er V75-6, og den som har hatt lengst reisevei, ja, det er det faktisk ikke pratet om. Det er 7 Myrfaksen. Hvor langt har dere reist, Tone Merete Pettersen? Ja, vi har reist ca. 170 mil. Vi har reist via Sverige, da er det litt lengre vei enn vi har reist Norge. Da. 170 mil? Hvordan legger du opp ruta da? Når dro dere? Vi dro på mandagsmorgen, men det var kolonnekjøring over Bjørnefjell, så vi reiste til Skellefteå første dagen, og så overnatta vi der, og så reiste vi ned til Jan Olav Persson og overnatta der andre natta, eller Hudiksvall da, og så har vi reist ned hit på onsdag.
Det vil jo nesten si at dere reiste før startlistene var klare, da. Ja, måtte jo sjans. Ja, jeg så, eller jeg hørte at vi kom med da, før jeg dro. Men, hvordan står det til med hesten Myrfaksen, sånne reiser og sånn? Det takler han jo. Han har vært veldig flink. Han både spiser og drikker, og vi har hatt med en pony også som skal gå ponyløp her i dag. Sånn, så han har jo reisefølge denne gangen. Hvor fornøyd er du med de fire løpene han har gjort så langt i år? Ja, boden ble jo bare tullet, men det var ikke hesten sin feil. Men nei, jeg har vært veldig fornøyd. Synes han har vært bra. Og hjemme i trening og sånn, hvordan kjennes han ut der? Han er veldig lat, så det er veldig vanskelig å kjenne noe som helst. Han orker nesten ikke å flytte på seg, så ja, jeg vet ikke. Som normalt. Hva tror du i dag da, om mulighetene for Myrfaksen sin del? Håpet mitt er å være blant de fire første i mål. Da er jeg kjempefornøyd. Men 170 mil hjemover med en Meyer-pokal i setet ved siden av seg, hvordan er det? Jeg har vært helt rått, men jeg må være litt realist også. Vi har prøvd oss på kongepokalen, vi fikk ikke den med oss hjem heller, men det var nesten. Så nei, det har vært en drøm det. Uansett, masse lykke til. Tusen takk. Ja, vi ønsker også lykke til for dine overnattingsgjester, Jan Olav. Ja, det stemmer. Om overnatten kom det på tisdag og åkte på onsdag. Det er ofte man må ta sånne litt kollegiale tjenester og få noen som er på langreise innom. Ja, jo, men det kommer eftersom jeg bor efter E4 og sånt der, så är det flera som brukar övernatta där hos mig och sånt där. Men det är ju jätteroligt och speciellt om kallblodsfolk får vi prata lite kallblods och ha det trevligt tillsammans. Så att, ja, det är fantastiskt roligt. Ja. Okej, okay. Då ska vi gå över till finalen. Vad gäller... Ja, ursäkta. Jag är med i finalen. Ja, jag har en vinner. Ja, då får du köra på. Ja. Fantastiskt bra spel, men jag 10,7% av Astoria Brick fyker till tät och blir där. Den har gått vart extremt bra sist så tappade den för bland annat Sheriff B och Mr Creation och Carlos Milo. Den överflyr var delen kan över på startsiden er jeg helt sikker på, så er spørsmålstegnet er selvfølgelig Raja Horst da, som er helt umulig å sette inn i løpet her, men jeg satser på at den ikke vinner første gang ut i Norge etter å ha stått i Italia frem til januar, så min banker Astoria Brick, det mener jeg er et kjempespill i dag. Mm-hmm. Hva sier du om det, Anders? Jo, jeg tror jeg faktisk Blind Hønne kunne ha funnet skolen i nummer 4 av Soria Brick, som er veldig kjapp ut den første biten, og skulle hun nå teten, så kan hun lede hele veien, men som Morten sier, nummer 2, Raja Hors, hva det er for noe, det er vanskelig å si, jeg har aldri sett hesten i banen i hele tatt, men kommer fra Italia med masse seier, og i det grunnlaget der på de hestene, hvis vi ser ut fra de hestene som kommer til Frankrike og starter på Vincennes, så er det ganske gode mange italienere, så det kan sikkert være en veldig god hest. Men 4 Astoria Brick, vi har 3 Dele Canova, vi har 1 Eba Bear, de 4 må med, og så vil vi Lucky Bullet da, som sitter stengt i ryggleder her sist. Det er Nova Jamos som vinner løpet. Møl Simone kommer ut i banen, mens Dele Canova som har fått en tung tur, trekker seg litt den siste biten. Lucky Bullet har jo slått Dele Canova ved et par anledninger, så 1, 2, 3, 4 og 11 er de 5 første, men dette er et åpent løp. BMX Chili B er ganske bra, det er siste valg i løpet. Nummer 8 DBBR, hun fungerte ikke på momverken sist, veldig rullet og dårlig den dagen. Windy Amik, nummer 7, ikke i sin beste form. Team My Dream Come Through kan komme hvis det klaffer på veien, så et veldig bra og artig løp. Bra spilløp i finalen. Ja. Som nevnt innledningsvis i sendingen, så blir det snert av fotball. Og er du fotballspiller på toppnivå, så gjelder det å møte opp når man skal. Men hvis det er travløp på tapetet, så er ikke det alltid like enkelt. Det vekket oppsikt i dokumentaren Ingen banker RBK da Paul André Helland kom for sent til Lerkendal. Hva er det som har skjedd nå? Greia er at du kommer for sent til behandling og for sent til aktivering. Og for sent. På grunn av et travspill som ikke gikk helt etter planen. Ja, nå skal jeg. Etter lunsjen så skulle jeg etter maten. Ja, du skulle en liten tur ned på sånt. Ja, skulle lever. Lever? Jeg skal lever trav. Du skulle lever trav? Ja, det fyser jo godt. Det var 500 spill rett inn. Ja, så gjorde jeg det. Du uttatter seg. For jeg skulle lever for mange. For det er min tur. Og så funket ikke kortautomaten der, og da står jeg må gjøre opp. 4,500, liksom. Så måtte jeg ned, finne minibank. Og det var lettere sagt enn gjort. Nå har det gått unna i et helvete kjører. Og det var bra at de ikke hadde kontrollen opp langs veien her, for da... Ja, nei... Ja, jeg vet det. Han tar det. Men jeg er sterkt avhengig av at det går inn, ja, for hvis ikke så må damene begynne å betale husleie. André! Fysiobot og diversebot.
diverse. Skal ikke ha diverse. Nei, jo. Sett opp en ny diverse båt. Når han i alle fall behandler klokka 12.30. Og så dukker det opp 13.26. Fordi han har skal spille på trav. Rosenborg-profilen har fått høre det etter at episoden ble sendt på Max. Det så jo voldsomt ut at jeg kom for sent til trening, det var ikke. Jeg kom for sent til behandling. At jeg liksom, jeg kom ikke spasserende ut på feltet halvveis i økta fordi at jeg var levert en dravbong. Så ubrosjonen, vet jeg, men jeg fikk noe levert, og det gjelder jo bongen gikk ut inn i det, så det var liksom et skikkelig tavsprosjekt. Men du gikk kanskje på pluss i fjor allikevel når det gjelder travspilling, eller hvordan var det? Jo, det var, hyggelig 2016, det må jeg inn. Ja, kan du fortelle hvor mye har du vunnet? Nei, det, jeg trenger ikke å gå inn i summa, men det hyggelig pluss budsjett vil jeg påstå til. Helland er ofte på Leangen travbane sammen med kompiser, og synes det både er morsomt og spennende å spille på hest. Det er ikke sånn som lotto. Det er, hvis du går inn litt og følger med litt på det, så er det muligheter å gjøre seg penger litt og rett på. På interesse og forståelse litt for transporten. Så nå er jeg nok så fersking og sånn, men jeg føler at jeg har litt rann teft, så og det er interessant å, på en måte, jeg har alltid vært glad i å spille litt, og når det da, på en måte, når du kan nesten, når du kan tjene noen kroner på å være dyktig, så er det veldig spennende. Vi har mast litt på deg i forhold til å få deg med på Live Lørdag V75. Kan det lykkes? Det kan lykkes. Får jo prøve litt, da. Det vi må satse på. Jeg pleier å se på det programmet. Ja, gjør det. Hvis det er hjemme i god tid etter trening på lørdag, eller hvis du er fri, så sitter jeg og ser, og har jo enda det gode å se travguden få til noe som helst på V75. Man gjør jo bare god på uke der. Ja, Mikkelborg, fortjener han betegnelsen travguden? Ja, altså fra, han er jo en arbeidshest, altså, eller sånn, han arbeider jo fra mandag til fredag som folk flest, og så har han fri helgen, for det V75 oppsettet den, det har vært under en vei kritikk. Ja, det er noe som, det går faktisk riktig om at han jobber knallhardt enkelte netter også. Ja, han prøver litt annet, for å si det sånn, som, og det er bra, det er bare fortsatt, men man får ikke evings uten man prøver. Du er dårlig i V75, sier Helland, Anders. Ja, men det er det vanskeligste spillet, og det er lenge mellom hver lønning i V75, så ukedagene, der er det gjerne noen jackpotter, og det er V5, og det er V4, og det er V65, så det er litt enklere, men får du først treffen i V75, da, så har du penger, så du holder en stund. Jakter storcashen i travspill, Helland, men man får ikke høy odds på at Rosenborg vinner en ny elitserie som nå er på trappene. Nei, det er en som er uenig i det. Det er jo Mohamed Keita som nå har gått for signert for Vålerenga. Han var jo ute tidligere i uka på VG, og så mente at overskriften var vel Helland er en tulling, og mente at Vålerengas angrepsrekke kom til å score mye mer mål enn Rosenborgs angrepsrekke. Jeg er helt enig med Keita. Pål-André Helland, du er en forbanna tulling. Men det som er gøy med Helland er jo at han ikke bare er en veldig god fotballspiller, men han er jo også en profil som melder litt. Han tør å si sin oppriktige mening, i tillegg til at han er ganske morsom og har munnrapp, så det er bra for fotballen, og så er det også bra for travsporten at sånne typer er interessert i trav. Kanskje vi får han hit som gjest en gang. Han har lovet at han skal være med når det passer som gjest, og det hadde vært stort å få Hellands vurderinger her foran en V75-omgang. Og skal vi se da om han klarer å slå travguden. Ja, ja. Hyggelig at du ser på uansett Helland hvis du er med oss også nå. Dagens fasit, om ikke Helland vil følge den, så er vi sikkert noen andre som har lyst til å høre hva Mikkelborg har å si. Ja, hvis ikke så er det en veldig god aprilspøk som kommer nå. Det er banker på nummer 12 som er M-Solan i V75-6. Det er et lås i V75-4 på 3-8-13. Noe som vi skjønner ut fra det, så kapper vi nummer 1 Brennelisse i det samme løpet. Dagens objekt, Steindyp. Det går ikke an å bruke mye penger på det, men jeg synes nummer 10 Republikk er for mye spilt i den første avdelingen. Ja. Da har vi vel gått igjennom, og Jan Olof, du skal tilbake til Bjerke. Ja, snart börjar arbete for meg i alle fall, även om det bare ett lopp i dag. Ja, det er bra. Veldig hyggelig å ha deg på besøk. Det var veldig skoj å komme hit, og tog meg lite på seng så her, så det ble jo en liten Hultman-variant der. Ja, men litt følelser, kjensler, det skal man ha når man elsker sporten sin. Ja. Men ut fra Twitter og dømme, så er det i hvert fall veldig mange som har satt pris på at du kom. Ja, det var veldig mange hyggelige meldinger fra sosiale medier. Ja. Veldig trevligt å være her. Tusen takk. Ja.
Veldig hyggelig. Takk skal du ha til deg også, Morten, og lykke til med... Alt. Med alt. Takk. Dagens spill, tenkte jeg å si. Anders, du får bli her litt til. Får bli litt til. Stian Holsvedt kommer og gir meg litt hjelp utover dagen, så vi holder det gående. Så må vi ikke glemme at det er Solvalla etter de norske løpet, med finaler der, og Emil Labros, Magnus Tegnesen Gunnarsen skal ut der. Absolutt. Ok, lykke til, og bli med oss videre utover, og så får dere ha en riktig fin lørdag.